Ja, vi på økonomiavdelingen vi er i gang med et stort prosjekt der vi skal endre strukturen i Visma, altså komme inn med en ny kontoplan. Og i den forbindelse så er det veldig mange endringer på lønnsområdet. Og vi har 16 skoler som skal læres opp på de endringene som skal gjøres. Og der har vi tatt i bruk Skype, noe som vi synes har vært veldig vellykka, både i forhold til det faglige. Vi har fått lært dem opp på de endringene de skal ha gjort, men ikke minst på det som går på tid. Og man kan også si økonomisk har vi jo sparet mye på det også. Hvem er det dere kommuniserer med? Vi kommuniserer med de som jobber som lønnsmedarbeidere ute på skolene, fra nord til sør. Normalt sett så vil jo vi ha reist rundt alle skolene, eller at personer fra skolene måtte komme tid for å få den opplæringen. Denne gangen så tok det oss under 2 timer for å lære opp alle skolene. Og da har vi suttet hos oss selv alle sammen. Får de like god opplæring? Ja, det mener vi at vi i denne omgangen har fått, fordi at vi kan presentere på skjermen både Visma-systemet og det vi ellers har rapporter og sånn skulle ha vist dem, så det har ikke vært noe problem. Dere bruker Skype aktivt ellers også? Ja, vi har jo i dette prosjektet en prosjektleder som sitter ned på Gran Canaria, så at det er Skype-møter stort sett hver dag til Gran Canaria. Og i tillegg så har vi jo Visma, som er systemleverandøren, som følger oss tett opp. Og det, de sitter jo på Østlandet, eller flere plasser på Østlandet, så der skyper vi da også. Så Skype, det har vært veldig bra for oss i denne, at vi har fått det. Det har løst mange problemer for oss nå. Må man være veldig flink for å bruke det her Skype-verktøyet? Nei, det er veldig enkelt. Når man har gjort det en gang, og første gang man har logget på, og man har en link man trykker på, og så er man inne, så er det veldig bra og veldig enkelt å ta i bruk. Selv jeg har klart det.